Ja, her er vi inne I regne, eller geometri, matematikkprogrammet GeoGebra, og ser på Pythagoras læresetning. Pythagoras læresetning handler om rettvinklet trekanter. Her har vi en liten trekant som rettvinklet fordi vinkel B 90 grader. Det Pythagoras læresetning handler om størrelsen til de kvadratene som man ser her. Og da det sånn, når vi har en rettviklet trekant, at når vi lager kvadrater på de to katetene her, de to korte siden, og på hypotenusen, den lange siden, så det sånn at hvis man legger sammen det her gule kvadratet, og det røde kvadratet arealet til de to så får man arealet til det blå kvadratet og det kan man se her borte det gule kvadratet 6,73 det røde kvadratet 20,66 hvis jeg legger sammen de to tallene som arealene til de to kvadratene så får jeg arealet til det blå kvadratet, som du ser her, 27,39. Her nede så blir de tallene plusset sammen, så du kan se at det stemmer. Du kan gå og sjekke med en kalkulator. Jeg tar den opp her. 6,73 pluss 20,66. Jeg liker 27,39. Og for at du skal være helt sikker på at her stemmer, så har vi jo et måleredskap inne I GeoGebra som kan måle arealer. Det går her, og trykk på den. Areal 27,39. Den 6,73. Den 20,66. Men spørsmålet jo om det her en tilfeldighet. Det sånn at bare fordi jeg satte opp akkurat sånn her, så gjelder det, men I alle andre tilfeller så gjelder det ikke. Vi kan trekke I hjørnene på trekanten og se hva som skjer. Vi trekker det øverste. Vi ser at det endrer arealet til det gule og det blå kvadratet. Men fortsatt summen av arealet til det røde og det gule lik arealet til det blå. Og hvis jeg trekker I punktet A her, så øker jo både arealet til det gule og det røde, og det blå. Men det fortsatt sånn at arealet av det gule og arealet av det røde til sammen like stort som arealet av det blå. Og det her da kort forklart Pythagoras læresetning. Om vi har en rettvinklet trekant, så vil kvadratet til hypotenusen alltid være lik summen av arealene til kvadratene på katetene. Jeg kan også trekke B her. Du ser at det samme skjer. De der med låst fast. Dette ble oppdaget ganske tidlig I matematikkens historie. Men det var først grekerne som klarte å forklare hvorfor det her stemte. Og den som har fått æren for denne setningen, denne oppdagelsen, var en greker som levde mer enn 500 år før Kristus med Pythagoras. Ja, det var det jeg hadde tenkt å si.
første omgang.